Hei, jeg kommer fra Smart-forlaget, og vi selger denne uken dette fantastiske kompaktleksikonet for bare 699 kroner. Vel, nå har det seg sånn at jeg har cøliaki, så jeg tror ikke leksikonen er noe for meg, egentlig. Ok, ha det. Vet du hva cøliaki er? Det betyr at man ikke tåler gluten. Har du mageproblemer eller føler deg slapp, kan du ha cøliaki. Info får du hos Norsk Cøliakiforening, ncf.no. Du har fortsatt muligheten.